heimevernsoffiser og partileder. Ved forrige valg fikk partiet hans de kristne 18 000 stemmer og markert seg for alvor i norsk politikk. Han var med på å lage det første Oslo symposium. Han reiser stadig til de stedene han elsker, USA, Israel og Afrika. Flaks for oss at han er i Norge denne uken. Velkommen, Erik Selle. Har du fiender? Bra. Det betyr at du har stått for noe på et tidspunkt i ditt liv. Det er sitat Sir Winston Churchill. Churchill, han ble hetset, han ble stigmatisert, han ble hengt ut av media og det politiske establishmentet på hele 30-tallet. Han advarte mot den faren som reiste seg opp og den trusselen som nærmet seg. Ja, han ble til og med beskyldt for å kunne være årsak til krig og ufred, fordi han påpekte den faren som truet. Da det smalt, så var det bare en å henvende seg til. Og det var mannen som hadde advart, tross i all den hetsen han hadde stått i. Den tiden vi lever i, er svært lik 30-tallets Europa. Men heldig for oss, det var én Winston Churchill i 1940. Vi har én Winston Churchill i dag, og han heter Benjamin Netanyahu. Og jeg har lyst til å gjøre i kveld med en gang det det har tatt president Obama 2 dager motvillig å gjøre i går kveld. Jeg vil sende en tydelig hilsen til statsminister Benjamin Netanyahu fra Oslo Symposium og si gratulerer med valget. Tilbake i 2003-2004 så var jeg i Betlehem. Det var intifada. Jeg var der alene, og det var en surrealistisk opplevelse å oppleve Betlehem som en spøkelsesby. Det var ingen turister der. Det var nesten ingen i gatene. Butikkene var stengt. Og på min vandring så kom jeg over 4 karer. Vi kom i prat, og vi ble gode venner. De satt frem kaffe, og etter en stund så spurte jeg dem. Det var jo nesten 10 år etter Osloavtalen. Så sa jeg, hvordan har dere det her nå da? Med Arafat i førersetet og med den Osloavtalen som dere har fått. Da var selskapet slutt, og de sa, nå må du gå. Og jeg skjønte at du spør ikke under et totalitært tyranni om hvordan folk har det. Han som var leder, han sa at vi skal kjøre deg til checkpointen. Han hentet kompisen sin min bil, og den gangen så var det ca. 50 meter ingenmannsland fra checkpointen hvor den israelske soldaten satt, til der hvor du ikke fikk gå lenger hvis ikke du hadde gyldige papirer. Så mine 2 nye venner, de kjørte meg til ca. 20 meter før ingenmannsland. Så sa han en at, vent her, jeg følger han bort. Da jeg kom til denne tønnen som markerte at han måtte snu, så ga han meg en varm omfavnelse, og så visket han i øret mitt, du må forstå at vi ønsker alle å være en del av Israel. Han snudde seg og gikk tilbake i utryggheten og fryktens verden. Og jeg gikk inn til den israelske soldaten under det israelske flagget og kjente tryggheten av et demokrati. Jeg bestemte meg den dagen for at hvis han hvisker i øret mitt, så skal jeg rope det på hustakene. Og det har jeg gjort i dag. Og jeg har ikke hørt Mats Gilbert mye tale hans sak. For noen få år siden så satt jeg oppe under en olivenlund, under et tre, sammen med en arabisk venn, på Vestbredden. Vel, Vestbredden, det er en politisk terminologi. Det er klart alle historiske kart kaller dette for Judea og Samaria. Men det er klart du har et politisk forklaringsproblem hvis du påstår å bli tatt på alvor av å hevde at Judea ikke har noe med jødene å gjøre.
Så vi satt der, min venn og jeg, og han fortalte om hvordan han og familien hans hadde blitt kristen. En av søsknene ble torturert av Arafat den gangen, og han selv levde hver dag, og han sa at hvis noen vet at jeg prater med deg i dag, så er jeg død i kveld. Jeg bestemte meg for den dagen at når han må gjemme seg, og vi må gjemme oss under dette treet for at han kan hviske dette til meg, så skal jeg rope også det fra hustakene. Og det gjør jeg her nå. Da ekspertene og kommentatorene var lyriske på den arabiske våren, så satt jeg sammen med en tredje arabisk venn. Og bildene som gikk fra mobiltelefon til mobiltelefon rundt omkring i den arabiske verden, av bildene av likene og de torturerte kristne, det kom aldri til NRK-redaksjonen eller ut i de norske medier. Mens vi satt og pratet, så tikket det på mobilen hans, og han klikket opp, og min kjære mørke venn ble hvit i ansiktet, og så sa han, Erik, det er bare i Israel vi arabere er trygge i hele Midtøsten. Demokratiet Israel er et fyrtårn av frihet i et hav av totalitær tyranni. Og det er det på tide at den intellektuelle elite, akademia og media i Norge anerkjenner, eller så er det vanskelig å ta dem på alvor. Vi er en verdikonservativ bevegelse. En verdikonservativ bevegelse med stadig økende kraft i Norge. Talerlisten på Oslo Symposium er et vitnesbyrd om det. Men den verdikonservative kraften og bevegelsen i norsk virkelighet har blitt så sterk at vi vil ikke bli avspist med tomme løfter på konferanser lenger. Vi vil ha politisk valuta for vår bevegelse. Og vi har noen krav til den neste regjeringen i 2017, for det må opp på det nivået når det gjelder Israel. Vi vil ha den norske ambassaden i Israel forlagt i Israels hovedstad Jerusalem. Nylig ble det avsagt en dom i New York, et fantastisk erstatningsbeløp som den palestinske selvstyremyndigheten nå må utbetale for terrorofrene som sitter igjen etter deres handlinger. Det er uforståelig for meg at en borgerlig regjering fortsetter å øse ut midler til terrorister. Den palestinske selvstyremyndighet oppfordrer til terror, den finansierer terror, og den utøver terror. Og ikke en norsk skattekrone kan gå dit før dette har kommet i orden. Slik kan det ikke fortsette. Vi har i Europa en meget smertefull erfaring. Mennesker ropte jorden rein, og det ble implementert, og vi høstet fruktene så ondskapsfullt, så smertefullt, så lidelsesfullt, at vi ønsker ikke gjenta denne tabbe. Men Gaza ble eksponert for det samme kravet om jorden rein, og det ga nye år med krig. Med tusener av rakettregn over den sivile befolkningen i Sør-Israel. Og når Israel går inn for å skjerme sin befolkning, noe enhver stat er forpliktet til, så blir de altså eksponert for hets og løgn og bedrag. Og vi kan ikke stå for det. Vi kan ikke tie. Så hvis man nå prøver å kreve jordenregn i Judea og Samaria, så forteller empirien oss hva som vil skje. Da vil ikke rakettene regne bare over Sør-Israel, da vil rakettene regne over hele sentral-Israel, og Israel blir umulig å forsvare.
FN-resolusjon 242 er ikke et argument for at Israel skal gi fra seg mer land. FN-resolusjon 242 er en forsikring for Israel at de skal ha grenser hvor de er trygge og frie, som er forsvarbare. FN-resolusjon 242 er på Israels side. Og du kan ikke, og vi vil ikke akseptere noen påstand fra norske myndigheter, så sant vi kommer til makten, at Jordanrein i Judea og Samaria er akseptert. Vi støtter jødenes rett til å bo i deres kjerneland, Judea og Samaria. Og i motsetning til det Sissel Wold sier, og i motsetning til det mange såkalte eksperter sier, så trenger vi ikke engang bruke Bibelen for å stå opp for Israel i vår tid. Det er én arbeiderpartimann som hadde fått lov til å tale på Oslo Symposium, og det er Håkon Lie. Vi står ikke for noe annet enn det Håkon Lie gjorde. Når Einar Gerhardsen lekte med KGB, så skal vi takke Gud for Håkon Lie. Han holdt oss trygt i NATO, og arbeiderbevegelsen sto dønn solid med Israel, men store kristne skarer var totalt forvirret. Vi står faktisk i en direkte forlengelse av de beste tradisjonene i Arbeiderpartiet. Det er de som har forandret seg, og det er vi som i dag holder skansen. Man uttaler seg i Norge som om FN er et verdensparlament. Og man uttaler hele tiden at FN er troverdig. Da vil jeg minne på FN-resolusjon 1701. I 2006 var det en ny krig. Israel måtte igjen inn og sikre nordgrensene sine. Israel trakk seg ut på grunn av at FN garanterte en avvæpning av Hezbollah. I dag har de flere større, farligere raketter enn de noen gang har hatt. Vi kan ikke gå inn i fremtiden uten å tenke selv. Og vi står overfor helt nye endringer når Saudi-Arabia og Iran og dets like sitter i FNs menneskerettighetskommisjon, så sier det seg selv at det er irrelevant hva de sier. Vi må finne nye allierte, og vi må bygge sterke allianser. Og for Norges fremtid og sikkerhet er en allianse med Israel helt nødvendig, kanskje mer for vår del enn for Israels del. Og jeg tror jeg har gjort det tydelig at Israelsvennenes Israels engasjement er like mye for araberne som for jødene. Vi er på frihetens side, vi er på trygghetens side, vi er på rettferdighetens side. Vi er en verdikonservativ bevegelse. Bjarte fortalte om engasjementet for en borgerlig flertallsregjering. Vi kom halvveis i mål. I 2017 vil vi helt i mål. Hvorfor er ikke Sosialistisk Venstreparti en naturlig del av Oslo Symposium? Nei, for vi er uenige med Kristin Halvorsen i at ettåringene våre har det bedre i statlig omsorg enn hjemme hos mor og far. Hvorfor er ikke Arbeiderpartiet her i dag og Jonas Gahr Støre? Nei, for vi er uenige med Torbjørn Jagland da han uttalte at kvinner skaper ikke verdi hvis ikke de er i skattbar inntekt. Jeg kan faktisk ikke tenke meg noe mer samfunnsøkonomisk lønnsomt enn en mor og far som prioriterer familien og barna. Og da blir det sånn at når Aftenposten har en par sider hvor de prøver å idiotforklare småbarnsfamilier som flytter til Vegårshei for å komme ut av dansen rundt den materialistiske gullkalven for å få mer tid til å være sammen med hverandre, da ønsker vi å heve skatteklasse 2 sånn at man sitter igjen med mer penger i en eninntektsfamilie.
Er det en ting sosialisten har lært oss, så er det at skatte- og avgiftssystemet, den økonomiske politikken, er til for å prege borgernes adferd. Og det er vi helt enige i. Derfor så må vi holde sosialistene unna regjeringskontorene så lenge som vi overhodet kan. Og den eneste måten å få til det på, det er en bred, borgerlig, forpliktende plattform. Da kan man ikke sitte og leke litt på det ene laget og leke litt på det andre laget. Da må man være hel, og da må man være konsekvent. Hva er det som ligger foran oss? Det ligger foran oss hardt arbeid. Det ligger foran oss å brette opp ermene og gå ut. Vi fikk i går oppfordring til, Konrad Myrland sa, hva har du gjort? Vi må bryte tausheten i landet vårt. Det som var underlig, hvis vi spoler tilbake igjen til Churchill Chamberlain, han kom hjem fra München og tenkte, han har skaffet fred i vår tid, og massene hyllet han. Men massene, de gikk til Churchill. Vi må synliggjøre den verdikonservative kraften i landet vårt. Da kan vi ikke bare sitte og vente på at noen andre skal gjøre jobben. Jeg synes det var fascinerende å observere Børre Knudsen tjeneste. Jeg husker tilbake på 80-tallet, jeg var 17-18 år, og en dag gikk jeg fra Stortinget og opp til det ufødte barns grav sammen med Børre. Og jeg var litt forundret over alt, liksom aggresjonen rundt. Men det som er helt åpenbart, det er at hvis man ikke hadde latt Børre Knudsen stå så veldig alene, så ville ting sett helt annerledes ut. Det er noen som tenker at venstresiden er hjertesiden. Det gjelder kroppen, men ikke politikken. Det er omsorg for medmennesket som gjør at vi vil ta kampen for livet. Det er omsorgen for medmennesket som gjør at vi sier nei til aktiv dødshjelp. Det er omsorg for medmennesket at vi reiser oss for Israel. Vi har et valg foran oss. Du trengs i den norske debatten. Du må ta tak med dine ledere i de organisasjoner du er, i de menighetene du er, i det fora som du er engasjert i. Det er bare én måte å vinne denne kampen på, og det er å bryte tausheten. Takk for meg.